guess all I did is the nose were out screwed. Okay, so that's 10 total. Oscar's got four, so that's 14. On everything you got there, Gemmel? There's Ron's daughter, there's Billy's daughters, and so oh, Munch's got a daughter now. total silence. God, that was me that said that. No, that was you. Hey, Charlie, say hello to Norway. Hello. Det 28 mann som arbeider ute I terrenget her. Og 6 mann som jobber, 7 mann, 8 mann som jobber på velteplassene. En hjullaster på to, på hver av 2 velteplasser. Og det 2 mann som leder hele operasjonen. Og det 3 piloter. Det 2 I det store og en I det lille helikopter som flyr flokken tilbake igjen. Og meg for å gå til senere. Helikopter skal nå komme til den etterplassen jeg står ved. Det vanskelig å holde en kamera rolig, ja, selvfølgelig. Alle sammen utstyrt med radio, så de har skikkelig kommunikasjon hele tiden. Og de som står på bakken, de dirigerer helikopteret opp og ned I antall tommer og fot, holdt på å si I hvert fall fot, for å få det nærmest mulig. Helikopterpiloten har ingen mulighet til å justere det på mer enn 10 fot nøyaktighet, uten å få bli dirigert fra bakken. Spørs om vi ikke har fått en liv på her. Ikke har
noen problemer, tydeligvis. Det litt variabelt vær her. Nå begynner det å regne akkurat nå, men det har blåst ganske mye. Vi måtte stoppe I går, og det har begynt å blåse litt igjen nå, så vi vet ikke helt. Helikopteret kjører omtrent en time før du må fjule. Det har akkurat vært å fjule nå og komme tilbake igjen. Og jeg har byttet plass fra den første til den andre landingen. Her kommer det. Nå skal vi se om man har tenkt seg hit over. Her I stad. På grunn av dårlige stropper med runde vaiere eller kardeller, da, så røyk en av disse stroppene, og så satt vi opp I et helikopter og så det og filmet det også. Det splintret jo trefliser utover hele, og det var visst ingenting igjen av det lasset da, som var på en nærmere 10 kubikk. Helikopter og mannskapet koster 8000 dollar I timen. Og de påstår at det en pris på rundt 60 dollar per kubikk for den driften. Så det ganske dyrt. Det altså 300 norske kroner, 350 norske kroner. Så jeg tror ikke dette noe for norske forhold. Han ene piloten, Mark, tror han het, han kjente Stig Andersen ganske godt. Han jobbet faktisk for Torbjørn Lie for 5-6 år siden. Så det var jo litt av samtreff da.